Hei du, og velkommen til denne kanalen. Jeg heter Jørgen, og jeg er på besøk her. Og jeg har en liten mini-vloggeserie på den kanalen her, hvor jeg lager en sang til FlipKlipp sin konkurranse. Fristen til FlipKlipp sin konkurranse er 1. juni, og konkurransen går ut på at du kan sende inn din sang til FlipKlipp. Og så skal de lage en musikkvideo ut av den. Og det er en veldig kul konkurranse, synes jeg. Det har jo allerede vært en episode av den serien her, og da lagde vi akkorder som ligger her, og vi lagde denne melodien. Vi skal sette på bass, og så skal vi begynne å se litt på trommer. Men ikke så mye på trommer, mest på bass. Greit, så der har vi fin bass, fin bass. Vi kan ta rename den faktisk til bass. Sånn. Greit, da har vi den. Og vi har også lagt bassen i nummer 3 her, og vi har bassen i nummer 3 her. Det vi skal gjøre med bassen er at vi skal gjøre det veldig enkelt. Vi går på akkorder, så holder vi kontroll for å markere, og shift for å beholde markøren. Fordi da kan vi trykke på flere her. Og så kopierer vi de med å trykke kontroll C. Da har vi egentlig en veldig fin basselinje, så vi kan gå og legge på bassen vår. Her. På akkordene så har jeg lagt på litt klang. Det er ikke sikkert det høres veldig mye forskjell, men det skaper litt mer sånn flyt på en måte. Og så har vi satt på en EQ. Det er for å ta vekk litt av bassen, så bassen kan få lov å skinne litt der. Så har vi satt på en soundgodiser. Det er fordi jeg synes det høres kult ut, og fordi det skrur opp lyden litt. Med melodien så har vi ikke gjort så mye. Eller vi har gjort nesten like mye der. Her er uten reverb. Altså klang. Her er mer klang. Se på den greia her, så ser du det. Se nå. Så ser du at det blir en sånn lang hale etterpå. Men hvis jeg skruer av reverben, så blir det ikke en sånn hale etterpå. Det er fordi det er ikke noe klang i det hele tatt. Bassen skal vi faktisk åpne opp en EQ på. Og så skal vi ta og slippe til litt mer lave frekvenser her. Supert! Det vi skal gjøre nå er at vi skal sette på et enkelt kick. La oss skrive kick her. Ja, det der er fint. Greit, vi skal ha et kick til. Det her er litt grovere. Vi har startet litt med trommer nå. Det her er ikke, vi skal ha mye mer trommer enn det her. Vi skal også legge til en til melodi her, altså et til lag. Så la oss høyreklikke den og kopiere, og så paste der. Ok, så nå har vi et nytt lag til den. Jeg har faktisk lyst til å legge på enda et lag til. Så nå har vi litt flere lag til melodien. Det vi skal gjøre nå er at vi skal lage en liten variasjon på melodien. Det vi skal gjøre nå er at vi skal lage enda en melodi, faktisk. Melodi 2. Jeg klipper tilbake når jeg har gjort ferdig melodien. Ok, så i den episoden her så har vi laget følgende. Vi har laget en bass som du skal føre nå, det er den her. Ok, vi har laget den. Og så har vi laget disse kickene. Som var en blanding av et grovt kick og et vanlig kick. Og så har vi lagt på til melodien, så har vi ikke bare den panfløyta, men vi har lagt på noen flere lag. Så hør nå. Supert. Og så har vi i tillegg laget en ekstra melodi. Ok.
Ok, så vi har gjort veldig mye bra i dag, så den låta her kommer til å bli kjempefin. Jeg har ikke startet med strukturen, hvor refrenget skal være, hvor versene skal være, så det må vi begynne å se litt på. Jeg tenker at jeg må jobbe litt off-cam for at vi skal bli ferdig med sangen, men det her kommer til å bli kjempebra. La oss høre på hele sangen til nå. Det er hvordan hele sangen er til nå. Jeg vet at jeg kommer til å bli bra, og jeg håper at du fortsetter å se på det her. Følg med videre, for det her blir bra. Ha det bra.